Hitler-følelsen av bilen. Rolig. Hvem du tror du er da? Elvis, eller? Vet du hva bilen heter? Vet du hva bilen er? Nei, du pitler pølsene vekk fra den, så fjerner han noe den der luffen. Nei, står ikke du fjerner den der franske luffen som står der borte. Velkommen til garasjen og ståløsen den i dag. I dag får du se mer av dette. Når jeg holder på i garasjen min, så er jeg ganske mye sint. Okay, det er det som jeg ikke har med. Garasjen er sponset av byrået Vest Lydservice, Haga Mat, Sunnoland Trafikkopplæring. Velkommen til Sunnhordlands nye TV-satsing, Garasjen. Jo, takk for det, og velkommen til min garasje. Jo, tusen hjertelig, ja. En ære å være her. Det er litt rotete, for jeg har ikke fått tid til å rydde, men sånn er det. Jeg synes det ser fantastisk ut. Ja. Du, vi blir møtt med av sinnamekkeren ute i oppkjørselen. Hva er det for en fyr? Nei, en har da ikke løgneren en gjør det selv, skulle jeg si. Det er en litt ekkel fyr. Han er blitt en hit på Facebook. Har du sett? Hva er det da? Fortell om responsen. Ja. Jo, det er veldig, veldig positivt da. De fleste tar det jo for det er da, heldigvis. For at det er jo litt rølp. Det er jo bare rølp. Er det litt av deg igjen, eller? Altså, hvis du tar en gitarforsterker, så tar du gain på fullt. Altså, da er det meg med gain på da, kan du si. Ja. For når jeg holder på i garasjen min, så er jeg ganske mye sint. For at du holder på med et eller annet som du har lyst til å få ferdig. Og så roper Toril at jeg må kjøre ungene til fotball. Sånn, da kjenner jeg at... For det er litt der hele tiden. Ja, ja det er der i noen sinnemekkerne er alvorlig forbannet, da tar han på seg. Da er det deg. Ja. Men går det an å være sint med sånne briller? Eller er du mest dum? Du blir ikke tåsnærende der, for å si det sånn. Skjønner folk at sinnemekkerne er en figur, og at det ikke er deg? Ja, det tror jeg. Jeg får håpe da. Men jeg får jo henvendelser som går på teknisk, på gamle biler. Sånn for sinnemekkerne er jo en sånn fyr som... Lika bare gamle biler, da, sånt. Så det er mange som sender meg meldinger og, sånt, og lurer på ting. Da. Så da, og da synes jeg det er gøy, for jeg kan litt om gamle biler. Garasjen din er et skattkammer av gamle ting. Og jeg har kastet blikket på dine sykler. Ja, det er slutten av 50-tallet, tror jeg. Ja, ja. En god gammel DBS. Da er det. Og hvordan havner den i garasjen her? Nei, den fikk jeg i bytte på... Den der blå Datsun, så... Vet ikke om dere lagde en reportasje på den? Den blå Datsun... Bjarne Nottland? Stemmer. Jeg kjøpte jo den bilen over her da, så selgte jeg jo den ganske fort etterpå, og da tok jeg den i bytte. Så et oppkjøp av en veteranbil førte til et bytte, og vipps, så satt du igjen med denne. Den også, en vrak av en traktor står jeg borte, så jeg angrer meg helt på at jeg sa ja til å ta i bøte for å se det sånn. Det er en god gammel hestehandel. En god gammel hestehandel. Og da elsker jeg. Ja. Du er svart på gamle ting. Ja, jeg er da. Jeg liker det gammelt, og jeg liker at det er best når det ikke er gjort noe med meg. Hvor får du tak i alle disse gamle tingene da? Når jeg reiser rundt, og folk vet at jeg er veldig interessert i gamle ting, sånn som biler for eksempel, så får jeg støtte stadig tips om at det står en bil i den garasjen der, og det står en bil i garasjen der, og... Og da følger jeg jo opp, da. Hvilke biler har du hatt? Nei, da har jeg faktisk mistet tellingen på 90-tallet, eller på tidlig 2000. Så da hadde jeg telling. For da synes jeg det var veldig spennende med hvor mange jeg har hatt. Men da tror jeg jeg var kommet til et par hundre da. Så en
300-400 kanskje. Har du ført noen regnskap på hvor mye du har omsatt for oss? Kjøp, salg? Jeg gjorde det til å begynne med jeg også. Da gjorde jeg, men nå har jeg... Jeg mistet jo interessen en stund, for det ble mye for unger og styrestel, så kan ikke du holde på med det. Det er jo bare egentlig noe på Della, et rett og noe hjul, så det... Ja, det begrenser seg hvor mye tid du skal bruke på det. Her ligger det faktisk to penner og eierskiftskjema og to pils. Da ligger alltid klart. Det er her du gjør handel? Ja, ikke alltid. Jeg er ikke veldig glad å reise til Oslo for å kjøpe en bil, så hvis noen skal gjøre handel med meg, så klarer jeg ofte å lokke dem til å komme med dem, og så gjør vi en byttehandel eller et eller annet. Så, da signer vi her, og så om ikke han drikker øl, så tar jeg i hvert fall jeg meg en pils etterpå, for da hører til med en god handel. Det står litt, vet du, at man har en liten oppgave til han også. Man har en garasjereol med x antall deler. Tung var han også. Så han skal få bryne seg på. Her står det. Her har du dagens tentamen. Ei, ei, ei. Og da så er reglene her, Ståle, det er at det ikke er noen regler. Du skal rett og slett montere reolen, og du skal gjøre det på... Så ser han bare. Kjør i gang. Mangler det ikke noe her? Dere klubber sikkert litt her, sånn. For dette her tar jækla lang tid, det er bare å si. Nå sliter Ståle. Det er i hvert fall sikkert. Nå? Får vi se? Nei, det var jo helt feil. Ok, det er det jeg kommer ikke ha med. Nå har vi bare gått noe feil her. Bam! Dritt, altså. Altså, jeg liker det jo best litt kjeft. Når jeg kjøper møbler nå, så ber jeg jo alltid om å få utstillingsmodellen. Så dette her, da hater jeg. Gaffateip, er det et dårlig tegn eller et godt tegn, står det? Gaffateip, da kan du bruke til alt. Ferdig? Japp! Hvordan synes du det gikk selv? Det funket. Hvor lang tid er innenfor å bruke på sånne huller? Nei, jeg brukte alt for lang tid. Jeg er knotet. Jeg stresset med tid, altså dere preste meg alt for hardt. Garasjen er ikke en plass for stress? Jeg skulle drikke pils og skru bil. Hvis jeg sier du brukte 22 minutter, 33 sekunder og 52 hundredel, er det... Ja, da har vi vel rett og slett hevet vekk 22 minutter. Hva sier dommeren, sier du Knudsen, er det godkjent? Hullet virker jo, du kan sette ting på. Ja. Om jeg hadde brukt det sånn steget, ikke så sikker på det. Men nei, vi må godkjenne det. Ja. Far din, Severin, han er jo glad i gamle biler. Han har sikkert 2000 biler, for å si det sånn. Når hver gang er det renne på valen, så er det i alle fall 2 eller 3 nye biler. Så, og det er ofte ungdommer som trenger penger, så kjører de opp til han og han. Han kjøper de. Mm. Du har gjort litt butikk på dette også? Jeg gjorde det før i hvert fall litt, ja. Så da var det om å finne den bilen som en... Folk var mest lei av, da visste du at du får den billig. Triks er jo å kjøpe billig, da. Og så fikse litt på dem, og så få den rette prisen. Ja. Og da har du kunnet investere i denne garasjen, for eksempel? Eller ja, sånne ting, så da har du litt ekstra håndpenger, for å si det sånn. Ja. Grunnmuren på huset, og ja. Det er jo gøy. Ja, og så når du er jo interessert i å... gamle biler, så gjør det jo hobben til. Hvis du skal kjøre en sterk motvind, eller uansett, så har du denne her. Og da er det altså totalt vindstille her. Inni der, ja. Mens du kjører mopeden? Ja. Denne her i tillegg da, sant? Du er jo... Hvis ikke jeg skal ut og prøve noe, en sykkel eller noe sånt, så vet ikke jeg. Ståle, en damesykkel. Har du syklet med en sånn før?
Nei. Har ikke du det? Nei. Nei, det er helt fantastisk. Rykker du det? Nei. Nei, men det her passer best med å rykke kjeften. Nå, gasser på. Og gira her baki nå. Og da. Det er over. Satan. Tenk at Ståle er litt mer glad i gamle ting enn meg, tror jeg. Sånn generelt. Tror ikke ungene mine blir fornøyde. Pappa, rykker du? Nei, det funker fint, Ståle. Ja da. Se i kona da, til disse gamle tingene og bilene du kommer dragende hjemme. Nei, hun har sluttet å klage, eller hun har gitt opp nå, for å si det sånn. Ja. Så da går greit. Jeg spør ikke om hun får kjøpe den bilen lenger, for hun vet at jeg har den bare et par veker likevel. Så. Hva er det sprøeste du har kjøpt? Møte løye, men å ta på sparket der, nei. Jeg har kjøpt en buss og Sillakongen en gang. Da var jo veldig dristig. Vi hadde de planene, men da gikk vi i vasken. Hva har jeg kjøpt? Jeg har kjøpt mye løgne biler til Toril da. Jeg elsker å kjøpe biler, altså sette deg i tun her. Når hun skal ut om morgenen, så vet hun jo egentlig aldri hva bil hun skal kjøre til jobb nå. For det er sånn av og til, eller når det var på det verste da. Jeg ser en fantastisk ting til her, og da er denne gamle tempoen. Ja, det er en tempo. Fra 1963, så du ser den også har herlig patina, den har aldri vært lakert, så her er rusten nesten gått gjennom. Forbannet greier, altså. Nei, da gidder vi ikke. Da er vi kommet frem til dagens showerkonkurranse, som omhandler nettopp denne mopeden. Og Ståle, du kan fyre i gang. Hvem var det som produserte Tempo? Send svaret til din adresse. Og du er med i trekningen om et garasjenkryss. Ståle, er du også medlem i Stords mest populære rockeband, Bastard? Ja. Dere har holdt på nå i over 20 år. Ja, snart 25. Hva er hemmeligheten? Nei, da kan du si. Det er vel en god kompisgjeng. Veldig god kompisgjeng. Så det er liksom, hvorfor skal vi gi oss med dette? Og så er det et fantastisk produkt. Møttes dere på kveldstid og flere ganger i veko? Eller er det en nytte? Nei, det var før i tid jo. Ja. Men vi har øvingslokaler på Kjønståle, og så vi møttes en gang i veko da. Hvordan ser fremtiden for Bastard ut? Nei, det er faktisk, man har noen jobber nå frem til høsten. Og ja, utenfor høsten også har man fått forespørsler, så det er... Men vi kan ikke ha for møte heller, vi har bestemt oss for at vi... Ja, vi har jo familie og sånn, så akkurat nok til å holde julen i gang, men bare se en dag, så står vi på den store scenen. Det gikk jo så bra med hullet også. Gjorde han seg? Men nå vil du ta tilbake din egen og garasjen sin ære. Jeg får for all del håpet da. Hva går denne konkurransen ut på? Nei, nå skal vi ta oss og legge om, eller skifte hjulet. Av med hjulet, en runde rundt bilen, på igjen. Og den som først er ferdig med å skru på siste mutteren? Den er dagens garasjehelt. Klar, ferdig, skift dekk. Dette her har du litt mer teken på, Ståle. Jeg har gjort det her noen ganger. Masse. Nei, helvete, igjen av alt. Er det mulig? Er det mulig? Vi skulle rått med dekken, skjønner du ikke da? Jo. Oh.
Ja! Faen! Er det mulig? Er ikke du ferdig igjen nå? Hæ? Det er det jeg hadde fått, eller? Møte faen, en feil vei. Nei, du kødda! Du kødda! Du er helt hjelpeløs nok i dag, da. Etter deg skal jeg i hvert fall ikke tete. Det er kjeringen som gjør dette for deg hjemme, eller? Ja, det er ikke kødd. Ja! Det var jeg! Det var jeg! Ja, nå skal jeg sjekke om dette her er godt nok. Vil du kjørt med dette her? Hæ? Det er alltid når jeg har tapt noe, så tenker jeg en gang til, så hadde det vært et helt annet resultat. Da står det, er vi i mål. Ja. Tusen takk for dagen, det har vært gøy. Det var kjekt det der. Veldig gøy. Ja. Synes jeg også. Ja. Vi er tilbake om en veka, og da får du se mer av disse. Disse. Vi er tilbake om en veka.